Det som skjer når slutt har freset bort alle skyene og sola skiner hele tiden, det at det blir veldig varmt. Og så begynner isen på Nordpolen å smelte, og så blir det til vatten, og så begynner havet å stige. Og da får Bør et enda større problem. Nå sprakk også isflaket som Bør og foreldrene hans bodde på. Akkurat da det skjedde, helt Bør på å leke med gåsa Glenda. Der har vi jo. Isflaket var blitt tynt også der, men det merket ikke Bør og Glenda. Det drev å sklei ned en iskul som liknet på en snømann. Men Bør passte seg godt så han ikke skulle skli for langt og ramle i sjøen. Krakk! Sa det plutselig. Og så knakk den store isflaket i mange små biter. Den ene isflakbiten var den som Gvenda og Bør stod på. Men nå var det en stor sprekk imellom dem. Sprekken ble større og større og full av kaldt blå sjø. Det var ikke farlig for Gvenda, for hun kunne bare spreie vengen og flyge vekk. Men i det samme hun lettet, så vippet isflaket som Bør stod på opp, slik at Bør måtte springe over på den andre siden. Men da vippet det jo opp på motsatt kant. Bør sprang rundt og rundt for at han ikke skulle falle i sjøen. Ikke kunne Gvenda hjelpe han heller. Han var alt for tung til at hun greide å lette med han.